Hei, Christian. Hei, Christian. Ja, jeg, om jeg ikke ser våken ut, så vil jeg jo si kanskje jeg har i hvert fall bedrevet enten, om ikke idrett, så i hvert fall kanskje testet oppdrettsanlegget, for jeg ser jo relativt fornøyd ut i hvert fall. Og på tross av at hud og hår har vært igjennom rundt 40 karakterer nå, så hvordan er det egentlig å bli sminket om til en helt annen person? Det er for så vidt helt greit, for da kan du slippe unna virkeligheten og så bare være en helt annen person og så ha andre folk som forteller deg egentlig hva du skal gjøre, for da har du allerede skrevet manus, og du kan bare kose deg med det som du får beskjed om. Blir jeg ikke litt schizofren av å spille så mange forskjellige roller? Nei, overhovedet ikke. Bare sånn som dette her føles helt naturlig for meg. Men nå som serien begynner å nærme seg, og så sier jeg slutt, vil jeg nå si at jeg har blitt bedre kjent med meg selv? Jeg vet ikke om jeg har blitt bedre kjent med meg selv, men jeg har vært heldig å få truffe mange folk som jeg har lyst til å treffe, og funnet ut at det faktisk går an å ha det gøy på jobben, selv om ifølge Skatt Øst så har du ikke lov å ha det gøy på jobb, men vi har faktisk hatt det. Ja. Jeg har jo fått med meg i avisene at det ofte blir skrevet om de samme tingene, og de samme historiene går igjen. Stemmer det egentlig at jeg skjøt i stykker dusjen min med en MP5? Da verserer jo veldig mange versjoner av den greiene der, og det som er skrevet om er vel bedre enn originalen, så jeg vet ikke hvor mye jeg skal si der, men det var en dusj som røyk, det var det, men hvordan? Jeg tror nok det å fortelle sannheten ble kjedeligere enn det som står på trykk, men det var ikke bare en MP5 som ble hentet av politiet den kvelden der som en rutine. Det var andre ting også, men heldigvis så tok de ikke og gikk opp i nattbordskuffa på andre siden, for da hadde de funnet andre ting som jeg tror de er lovlige, men de går på og det var ikke mine da, men de går på batteri på en måte. Og hva med Los Angeles? Stemmer det at jeg har et av LAs dyreste hus? Nei, heller stykk motsatt der jeg bor. Jeg kanskje skikkelig små gutt, så uansett hvor du er i LA, så er det alltid noen som har mer penger enn deg, eller hva det skal være for noe. Ifølge en del tabloide medier, så velte jeg meg i stjerner i LA. Men mellom meg, gjør jeg noe egentlig det? Det er egentlig alt, så jeg vil ikke definere, det er vel mer pressen som vil definere og sette folk i bås om hvem jeg henger med. Så lenge det er folk som utstråler positivitet, så er det greit for meg. Da spiller det ingen rolle hvem jeg henger med. Ja, jeg har vel egentlig fortjent en liten skål nå. Jeg må jo ærlig innrømme at det er litt rart og eventuelt det er alkoholmisbruk, det er ikke bra. Men det gjør med seg. Men det er nok ingen som kommer til å reagere på det. Men skål, Christian, og takk for at jeg fikk lage denne serien. Da må jeg stikke. Jeg skal inn og være ACDC. Men det var utrolig kjekt å hilse på meg selv. Så lykke til meg selv. Lykke til.